Her ser dere jernbanelinja inn til en av dødsleirene. Vi skal se på veien til Holocaust. Og det skal vi ta utgangspunkt i to artikler. Altså en som heter 'Jøden i Europa', som er en generell beskrivelse av jødeforfølgelser og jødenes vilkår da, i Europa i middelalder og tidlig nytid. Og så skal vi se spesielt på overgangen til antisemittismen og det som skjer i Tyskland i mellomkrigstida. Vi skal reflektere over hvordan ideologier og tankesett på 1900-tallet og frem til i dag har bidratt til undertrykkelse, terror og folkemord som holocaust. Jeg heter Jan Erik Auen og er historielærer. Nå går vi videre. Dette kartet her viser utvisning av jødene fra ulike europeiske land mellom 1100 og 1600. Så skal vi se på noe mer når vi nærmer oss vår egen tid. Kartet illustrerer hvor og når de blir for så vidt utvist og deportert, og hvilke land som tar imot, også merket med rødt. Vi går til Spania. I forbindelse med at de kristne monarkene på en måte tar tilbake Spania under fullstendig kristent styre, så blir de jødene der utvist. Disse blir kalt sefardiske jøder, og de må da flytte på seg enten i Nord-Afrika, til Italia eller pavestaten eller Det osmanske riket. Fra Portugal så er det også mange som følger på etter hvert som oppdagelsen i vest gjøres kjent. På 1500-tallet så er det en del i Tyskland sentralt i bildet. Og eksempelet er jo for så vidt at reformasjonen blir innført i hvert fall de nordlige delene. Og Martin Luther han forsvarer jo for så vidt jødene og forfølgelser og hån fra de kristne i starten. Men senere i hans liv så blir han for så vidt sterkt jødefiendtlig og skriver en liten bok som de kaller jødene, eller om jødene og deres løgner i 1543. Og dette her bidro til at tyske protestanter da, på en måte hadde jødefiendtlige holdninger. Så veldig mange de reiste da østover til Litauen, Polen, altså de baltiske statene, og for så vidt da inn i Russland. Og i øst så ble det oppretta sånne type jødiske bosetninger, altså småbyer og landsbyer. Som jødene kunne bo i, da. Og derfor så er det jo veldig mange jøder når det kommer til vår tid, i de østlige delene av Europa. 1890-åra kjennetegnes veldig med sånn storrussisk nasjonalisme, for så vidt sjåvinisme. Altså det er Tsar-Russlands forsøk da, på å forene russerne. Men i det så ligger det også på en måte sterke antisemittiske holdninger. Så det fører til forfølgelsen av jøder i Russland. Det fører til at veldig mange emigrerer og flytter ut av Russland, Polen og de baltiske statene som Tsar-Russland da har kontroll over. Mange av de norske jødene som vi ser før andre verdenskrig, de kommer fra denne emigrasjonen, da. Mens andre dro helt til USA og andre steder i Vest-Europa, som tok imot jødene. Når vi går videre, så når vi kommer inn på 20-30-tallet, så blir det på sett og vis utvikla det vi kaller moderne rasevitenskapelige teorier. Og de har jo på en måte ingen rot i noe vitenskap, men det blir konstruert da det vi kaller en sånn rasebiologi,
som i realiteten er en, også en konspirasjonsteori da. Og så nå snakker vi mer om antisemittisme. Nå er ikke jødehat basert på si, religiøse forskjeller og forskjellige utseende. Nå handler det om rase. Og i denne konspirasjonsteorien, som er basert på kan si, noe som ble fabrikert, som heter Sions vise protokoller i Russland, som ble fabrikert, og som ble, men det ble brukt som beviset på at jødene ønsket verdensherredømme og på sett og vis rotta seg sammen da, for å nå det. Og antisemitismen i seg selv, da, den ble da utformet for å kunne begrunne hvorfor og legitimere de handlingene som måtte komme da overfor jødene. Og i det så ligger også en sånn misforstått oppfatning av at ulike kulturer eller raser da, befinner seg på ulike utviklingsnivåer og har et ulikt potensiale. Og tyskerne, og for så vidt også andre folk, de bruker denne modellen. Da. Og for tyskerne så sto germanerne øverst. Lengre ned på lista så sto slaviske folkeslag, og helt nede sto jødene, som hadde et lavt utviklingsnivå og potensiale ifølge denne rasevitenskapen. Nå skal vi se spesielt på antisemitismen i Nazi-Tyskland. Og allerede i Mein Kampf fra 1925 så fantes det argumentasjon i denne sammenheng, altså om antisemitisme og tyskernes kamp for overlevelse, mer eller mindre ifølge Adolf Hitler da. Men tyskerne flest, og for så vidt altså andre europeere, trodde jo ikke på disse systematiske jødeforfølgelsene som senere skulle bli satt ut i livet. Det kom nok som et sjokk, og stilltiende observerte man kanskje det som skjedde. Fordi at med nasjonalsosialistenes maktovertagelse i 1933, det markerer et markert brudd med ideologien. Og nå begynner propagandaen å på en måte fremstille jødene som en parasittisk rase som sugde ressurser ut av tyskerne og verden for øvrig. Og det bildet til høyre her skal liksom illustrere liksom den klassiske jøden som på en måte utnytter den staute tyske kvinne og barnene. Og det var egentlig det som var slik jøden ble fremstilt, og tyskerne måtte da stå imot det som var i ferd med å skje. Og dette skjedde jo på alle nivåer i samfunnet, altså i skolen, i ungdomsorganisasjonene, altså i pressen, og overalt, så var dette kanskje bildet som møtte alle, også jøder. Og dette her skulle brukes for å forene kan si det tyske folk, og begrunne hvorfor nazistene måtte bekjempe dette her, og hvilke metoder man brukte. Og i tillegg så gjaldt det også for så vidt å ta vekk svake elementer, og bekjempe også utyske partier, for eksempel. Og slik sett så fungerte det kan si, som et sosialt lim, som skulle på sett og vis gjenreise da, den tyske ære etter ydmykelsene fra Versailles-traktaten. Men det er jo konspirasjon, og propagandaen den, skal liksom prøve å avdekke eller vi oppmerksomheten da, mot den hemmelige fienden som finnes blant oss. Og dette her er en kamp på liv og død, ifølge nazistene, og en eksistensiell kamp som germanerne må vinne. Det er liksom intet, altså enten eller, fordi ellers så får vi et jødisk verdensherredømme.
Det kartet dere ser i bakgrunnen her er et kart over grader av tyskhet, på sett og vis, da. Jo mer du kommer til høyre, jo mer jøde er du. Og dette kartet her ble brukt for å legitimere handlinger overfor jøder etter Nürnberg-lovene i 1935. Som sagt, nå har man bygd opp myten. Nå har man spredd propagandaen, og nå blir det brukt til å legitimere lovendringer som da har rammet Tysklands jøder. Og det er en rekke lover som utgjør da det som heter Nürnberg-lovene. Og i den loven, riksborgerloven, så slår den fast da, at hvem som kunne være tysk. Og det å være tysk, da fikk du borgerrettigheter, og de som da ikke var tyske, som jødene, fulljødene da, som de fremstiller det, så mista man da borgerrettigheter. Og nå kunne man, uten at myndighetene gjorde noe, nå kunne man åpent trakassere jøder. Boikotte forretninger, leger, advokater. Og alle jøder som, og andre politiske opposisjonelle, kanskje på venstresiden, som opponerte mot det, de ble sendt da i konsentrasjonsleire. Det litt absurde i denne sterke jødefiendtlige og antisemittistiske holdningene, det skyldes da at jødene altså, tross alt utgjør kun 1% av befolkningen i 1933. Men de som kunne, og de som på en måte hadde midler til det, de valgte jo å emigrere fra Tyskland. For eksempel Albert Einstein var jo kjent. Han valgte jo å flykte, og andre med ressurser, de valgte jo å forlate dette her. Men det de møtte, etter hvert fall, det er jo da strenge immigrasjonsregler. Så det var veldig mange som ikke ville ta imot jødene. Og vi snakker om ca. 130 000 som kom seg ut. Men det finnes også eksempler på fullåsta skip med jøder som måtte returnere fordi ingen ville legge de til havn i ulike deler av Europa. Og for noen så kom de da tilbake, og når det gjaldt da den videre skjebne, så er jo den knyttet til den store tilintetgjørelsen av jødene, altså holocaust, som begynner under 2. verdenskrig. Og tilfellet er jo i hvert fall at de som da ble værende igjen i Europa, i hvert fall under tysk okkupert land, de endte jo sine dager i konsentrasjonsleirene og i dødsleirene. Etter Nürnberg-lovene så hadde jo da de tyske nazistene, eller også myndighetene, da, de hadde da retten på sin side, da. Og nå intensiveres jo på en måte aksjonen mot jødene. Og det som senere skal bli kalt krystallnatta, den skjer da i et koordinert angrep på jødiske boliger, forretninger og synagoger da natten 8. til 9. november 1938. Og det var da disse voldsbesatte kampgruppene, altså SA-gruppene, som nå fikk lov å opptre helt fritt. Og de koordinerer da denne aksjonen som blir kalt Krystallnatta. Og nå var det snakk om å bekjempe jøder med alle midler over hele Tyskland. Mens han som var arkitekten bak, som du ser på bildet, der står jo det tyske folk, i hvert fall på det bildet, da, og hyller aksjonene som Hitler gjennomfører. Og det her er en markert eskalering. Og vi ser også at 30 000 jøder blir arrestert som følge av Krystallnatta og sendt til disse konsentrasjonsleirene.
I 1939 så må jødiske barn ut av skolen. Og det samme gjelder at man blir tvunget ut av sin hjem og må flytte til ulike sånne jødehus eller gettoer, som vi vil heller snakke om, for at tyskerne eller nazistene skal ha kontroll på dem. Og så bryter andre verdenskrig ut. Her ser dere en del tegninger fra en barnebok. En billedbok for store og små av Elvira Bauer, som ble borte i løpet av andre verdenskrig, så det er sagt. Men i 1936 så skrev hun da, lagde hun denne boka, som ble brukt overfor barn og unge, og illustrerer i stor grad da de antisemittiske holdningene som fantes i nazibevegelsen. Når du ser bildet til venstre, ikke sant, der ser dere hvordan lærer og jødiske barn blir for så vidt kastet ut. Bildet til høyre oppe, der er jo Hitlerjugend, altså hvordan den tyske ungdommen er en flott, lys og germansk flokk som marsjerer for føreren. Mens bildet til høyre nede er jo knyttet til fremstillingen av jøden, altså en som utnytter tyskerne. Og dette må vi stoppe om da. Det som nå kan være litt interessant er å, jeg vil at dere skal tenke over følgende. Altså, hvordan tror du jødiske barn oppfattet denne propagandaen? Og hvis vi snur det på da, og ser på da disse som marsjerer i takt, hvilket valg hadde i realiteten tyske barn og ungdom i Nazi-Tyskland?